dag har vi konferanse om skolevegring. Den konferansen her har hovedfokus på elever med autisme, ADHD, Tourette syndrom og narkolepsi, men den jo veldig relevant for alle som jobber med elever som strever med å komme seg på skolen. Det en stor konferanse, synes vi selv. Vi har 130 stykker til stede her I salen, og så har vi 4 videostudier koblet på, både I Møre og Romsdal og ett ut på Frøya. Sånn at der det vært til sammen ca. 50 stykker som følges derfra. Hovedtema for dagen har vært først litt om hva skolevegring? Hvordan tenker vi rundt skolevegring? Hva vet vi om årsaker? Hva vet vi om hva som egentlig skjer? Og så har vi hatt om tiltak. Hva gjør vi? Hva gjør vi med de her elevene? Og vi har hatt både fra PP-tjeneste og fra spesialisthelsetjeneste om hvordan man jobber med de elevene. Så alt I alt en nyttig og spennende dag om et veldig aktuelt tema.